Fitim, oversetter du til Thomas? Ja. Og Markus, oversetter til Ivan. Vi skal bare gå kjapt igjennom, repetere planen i går. Vi skal ta ut elveren for dere. Først og fremst, oppgaven i går. Hvordan skal vi fremstå de neste kampene? Gitt at vi er ute, vi har en helt sinnssyk rå fest. Nå er vi sikret plassen. Vi ser tilbake på at vi satt her på et gammelt hotell i Sandefjord, rundt dette bordet, og bare ble enige om at okay, nå skal vi fremstå på denne måten. Hva som skjedde. Jeg synes det var det gode svar. Jeg synes det var veldig samstemte. Det var tydelig at vi ønsker det samme, alle sammen. Så oppsummert det, som dere ble enige om. Vi skal være en samlet gjeng. Det må vi stå for, det må vi være hele veien. Det er mange nye ansikter. Det er ganske en ny gjeng, men vi må bli en samlet gjeng. At det var ute forrige uke og spilte paintball og drakk, det tror jeg er en god start. Og så må vi investere i det for å bli en samlet gjeng. Samlet gjeng, vi skal være et kompakt forsvarsspill. Det er en av endringene vi skal se. Og vi skal vise spilleglede. I tillegg til det, så er det en ting til som dere har sagt. Samlet, kompakt, spilleglede med illsinte baller. Sånn skal vi fremstå. Resten av året. Baller da, minne mentalitet. Trykk i spillet. Aggressivt press. Resten av året. Og da er det viktig å få med oss alle. Så... En portugis. Ja. Og... Ok, da traff jeg på den. Det er greit. Nei, ja, det er derfor jeg tenkte det, liksom. Men hva sa du? Hva prøvde du? Jeg sa bare... Angry... Angry balls. Show that we have balls when we play. Ja, der har du ordet for deg. For det er en vi er samlet gjeng, så betyr ikke det bare her. Det betyr hele klubben. Det betyr alle oss, det betyr supportere, alle sammen. Det må vi ta vare på. Når vi vinner, så går vi og feirer med dem, alle sammen. Viser at det er én ting de ber om. Jeg lover deg, det er én ting de ber om. Vi må ikke spille fantastisk. Jeg tror ikke vi må vinne heller, det er ikke det viktigste. De vil se et lag der, som går ut og viser at vi har baller, vi skal fighte for dette. Det er alt de ber om, det er alt vi ber om. Gå ut og gjør deres beste, fight for det. Så tror jeg vi er gode nok hvis vi gjør det. That's it. Er vi klar for det? Yes, come on boys. Dette oppgjøret på en stadion hvor Sandefjord har vært gode de siste 7 kampene hvor de har hatt kontroll. Rundspill til Vålinga sist vant 3-0 hjemme. Her taper Ødegård og Co. 0-3. Hey!
Nei, boys! Det er fint! Kjør han på her, Dara. Du vasker han til stålet. Men hei, hei, først! Hansken går til de som har lagt inn en lille ekstra og tatt opp hansken i matchen her. Og det er en gutt som har vært her i mange, mange år, og som vet hva som kreves i klubben her, og vet hva klubben står for. Jeppe! Og 100 eliteseriekamper i dag, visst nok. Og 100 eliteseriekamper. Klare eller boys? Klare? Kom tett da, kom tett. Da kommer Eirik. Er vi klare? Ting. Før vi begynner av, så er jeg jævlig glad, jævlig stolt over det dere leverer da. Det er bunnsolid. Det viser karakter. Jeg vet ikke hvor mange topp vi hadde på rad. Vi hadde 5-1 i trynet for et par dager siden. Vi kommer ned her med kniv på strupen, og vi leverer årets beste kamp. Det er jævlig solid. Det bare viser at det her kan vi skape jævla kule ting. Fansen er på plass, vi er samlet, vi har humør. Det er bedre å være kompakte, eller dere har sagt vi skal være kompakte. Dere er kompakte. Akkurat det jeg pratet om i går. Jeg er bare om å være en samlet gjeng. Dere er en samlet gjeng. Helt perfekt. Og det siste, hva var det, Korn? Nei. Illsinte boller. Ja, illsinte boller. Og det har dere. Simon var jævla god leder forrige match, etter tapet sist. Han hadde fint tale til samtlige. Han sa, plukk opp hansken. Han sa selv at han skulle gjøre det. Simon gjør det. Og når vi tar på 5-1 mot Rosa Cup-kamp, så kan det prege oss inn i kampen her. Og hvis vi lar det prege oss, så taper vi. Hvis dere henger med hodet i garderoben, alle sammen, etter tapet mot Rosa, hvis vi da ikke har ledere, så vinner vi ikke her i dag. Simon tok ordet. Han sa, nå må vi faen meg kjerpe oss. Gjennom uka, vi ristet av stapet, vi fikk samlet energi, vi dro her. Med tro på det, med humør. Og med Simon, som tok med en jævla handske. Hvem gjør det? Hva gjør det? Og den, fra Simon, du har allerede gjort det, gjør det offisielt. Leder nummer to, når vi trenger det, så dropper de døde. Du kan faktisk løpe ganske mye. Du kan faktisk du kan forsvare deg. Du kan spille pasninger. Du kan score mål. Ja, vær så god. Jeppe! Ny kvelden! Vi ses i morgen. Da har vi kontrollert det. Lader energi, og så slår vi godset på onsdag. Bra, boys!